sånn, Øyvind. Jo, men det vi kan love er, sånn som vi sier i vår alder, at dette kommer til å gå slag i slag. Ja, vi har jo allerede tatt av pacemaker, så det kan gå fint. Men av de banene vi har på scenen i dag, så skal du få møte det ganske... Det første allerede ganske nå. Du kan bare begynne å glede deg. De startet i 1961 med Helge Jarl som vokalist. De sprang ut fra et miljø i Avaldslosjen, Ungbirken. Det var vel ingen her som var med der. Nei. Dette er ukjent for de fleste, ja. Jeg tror det, men det var altså en Avaldslosjen som het det. Og så debuterte de på, av alle steder, Melkeplassen. Men da under navnet Helge Jarls Orkester. Og så skiftet de etter hvert, for det var jo engelsk du skulle være. Og det navnet som de senere blir kjent under, det skal du ta videre, Øyvind. Ja, det skal de sannelig gjøre. De var kanonpopulære på skoledansene, på sokkedansene. I dag skal du treffe de her. Du skal møte på bass Rolf Hove. Du skal få møte på gitar byens store helt på det instrumentet, Stein Johannessen. På gitar igjen, Arne Kolås. For ikke snakke om utleid med hilsen fra kongen, Magne Lunde på tromma. Her har vi The Hunters! Det første bandet på skala. Thank you.
Gitarrene er dyrere, og skjortene er finere og hvitere, og de har aldri spilt så godt som de gjør i dag. The Hunters! Men nå trenger de å få hvile litt. Det er klart at tre låter rett etter hverandre i vår alder, det er ikke bare. Så vi har lagt opp til det, at alle skal få en tid som de ber om til restitusjon, så det heter i idrettsverden.